慢到底了哟，可以吗？说那些你不应该去看这个花哎，我看你玩的这样的事情多啊，在那边追我他的，说这种感觉。Alle lurte på hvordan jeg kom inn igjen, for jeg tok vekk dørentak og så lappet igjen, så det var ikke noe der lenger. Og jeg hadde et jævlig fett anlegg inn igjen, så jævlig lett å gjøre innbrudd i de bilene der, med en teknikk med å brekke opp under låsen. Så hva gjør en typ når låsen er vekke, eller hele greia er vekke, finner en annen her. Ja, hva var det? Ja, det virker det, det var aldri noe innbrudd i dag. Jeg hadde ikke lås på den, jeg hadde bare koblet tøy, trinser til låsen og så speilet. Så trengte jeg jo ikke bruke hendene, ikke? Det holdt med at du var borte med røde, ikke sant? Koblet litt i speilet, så gikk det røde på. Så det kunne, alle var jo konsentrert om det som skjedde mot dørlåsen. Ja, så kunne du si i løgnet, ja. Abracadabra, sier hun. Ja, ja. Abracadabra, ja, som er på kne og snakket til døren. Ja, og sender bak en bedre til en drog. Ja, så skal vi røyke opp den. Drog. Resten kommer snart, da. Hva sier du om det? Resten kommer snart. Hvem er det som kommer snart? Resten. Hva er det sånn da?